Denne episoden er sponset av The Shock Factor, som uten konkurranse lager Norges råeste tøy for alle oss gymrotter. Med kule design, perfekt passform og deilig stoff, er det veldig vanskelig å ikke digge Shock Factor sine kolleksjoner. I tillegg er det knallgod kvalitet til meget konkurransedyktige priser. Om du er ute etter oversized og pump covers, da er old school eller graphic kolleksjonene noe for deg, med mengder av kule design å velge mellom. For deg som vil ha noe lett og behagelig treningstøy, så er performance-kolleksjonen et selvsagt valg. Så ta turen innom shockfactor.com og bestill dine favoritter. Husk da å bruke kode GYMBROS når du sjekker ut, så får du 10% avslag på prisen. Altså koden GYMBROS gir deg 10% avslag på prisen hos shockfactor.com. Petter, ja. Du vinner alt som er å vinne. Det har gått bra denne gangen også, ja. Visst nok. Så. Du, ja, det var, jeg vet du var litt spent i Sandefjord, for du prøvde et helt nytt opplegg. Ja, jeg har jo, dieten er jo mye det samme som det pleier å være, sant? Det er jo de vanlige matvarene. Men jeg har prøvd å holde vann og salt på en helt annen måte enn før da, og så har jeg gjort litt oppkjøringen til siste biten av konkurransen har vært en del annerledes. Hva har du gjort tidligere? Du har kuttet både salt og vann? Ja, jeg kuttet salt og vann egentlig helt liksom? Nei, sånn halv liter typ dagen før, og så typ bare sånn sipping frem til. Men ikke noe salt? Ikke noe... Ja, gjerne 1 gram. Dagen før, ja. 1 gram. Og nå, mens nå holdt du det bare helt normalt, eller? Ja, nå begynte jeg på 8 liter, og så når Peak Week begynte, så har jeg gått ned til 6, og så holdt det på 6 en stund, og så 4,5, og så har jeg litt, jeg har rotet litt ned i dag også, så jeg har sånn 3 liter, 2,5-3 i dag, og så er det, holder det i morgen. Ja. Merker du noen forskjell på det? Ja, jeg merker at altså, det jeg har merket aller mest er at jeg ikke er så sliten. Ja, nei, ikke sant? Så energien på scenen var jo en helt annen. Så du kunne på en måte ha mye lettere å smile, mye lettere å være deg selv da. Ja. Du er jo mer normal i kroppen enn det der inngrodde, enten mangler du salt, eller så mangler du vann, eller så, sant, så har du ikke fått tatt opp karbohydratene, sant? Det er jo det. Ja. Når du ikke får vann og salt, så tar man jo gjerne ikke opp alt du spiser. Ja. Men merker du, eller klar, det var vanskelig å se noen forskjell, du er jo alltid i griseform, men synes du selv at det var noe utslag på formen? Ja, litt variert nå på Sandefjord, synes jeg formen var veldig god. Sist helg så hadde vi jo en mer stressende tur med fly og alt det her. Så jeg følte at det var aller best på Sandefjord. Ja. Men alt i alt så synes jeg at formen har vært nesten like bra. Eller nesten like bra som før, men igjen fylden var mye bedre. Ja. Så sånn, den totale pakken var bedre. Ja. Ja. Men det er jo en sikker vinner å roe salt og vann ned på slutten hvis du er redd for å ikke komme i form. Det er jo veldig safe. Ja. Og det er jo noe med å slippe det safe for å prøve, prøve nye ting. Ja. Men nå er jo du i så... Du er jo i utgangspunktet veldig god form da. Mm. Så det er på en måte det er vanskelig å gjøre. Ødelegge den formen på en måte. Ja. Det... Om du ikke gjør noen helt nei, crazy ting, ja. Ikke sant? Ja da, det skal litt til å fucke det skikkelig opp. Ja. Det skal det. Så det jeg egentlig er bekymret for denne helgen er jo å greie å slå på ting. Rett og slett få strammet muskler, få på beina, få på brystet. Når du har gjort peak week, 2 runder og pushet det samme opplegget, så er det litt sånn, du er sliten i kroppen nå. Så er det liksom, greier du å slå på ting? Greier du å holde poseringene? Greier du å få fram stripene i ræven i beina? Jeg vet de er der, men om du greier å få dem på, er det ikke mer. Det er liksom de spørsmålene nå. Ja.
Så... Känner du att du är, eller för att du är lite sliten eller? Ja, jag... För nu, nu är det bara en uke sedan... Ja, du har ju konkurrerat varje uke. Ja, det blir helg nummer tre. Inte sant. Ja. Och den helgen blir det ju dubbel. Det blir ju här imorgon och så blir det ju Nordic Cup i Sverige på söndag. Så vi kör ju 9-6 timmar vidare. Det är ju ja, Västerås. Ja, kör du ikväll eller kör du i, eller imorgon efter det färdigt? Vi kör imorgon med en gång, kör vi färdigt. Så, så det blir... Det är en prövelse, men det är ju det är ju det folk gjort för. För jag snackade ju med Harald och han sa ju att det var helt normalt för att göra två dagar show så ja. Så jag har ju lagt en plan då. Men självklart har ju ingen idé om det kommer att gå bra. Det var ju det som blir prövelsen alltså. Men där igen, du är i så god form så på något sätt så är inte sant. Ja, det så länge jag inte gör något helt galet efterpå så det är ju det jag det är ju det jag lener mig mot att bara gå tillbaka igen till att spisa det samma som jag har gjort idag och så försöka stoppa och gå mycket när vi kör bil bort. Få det in i systemet och så egentligen inte tänka på något annat än show imorgon först nu när jag går är färdig där så okej då. Restartar vi, ser på formen och så justerar vi planen därifrån. Så för imorgon det är ju, du vet ju på den där förkonkurrensen du ser ju på formen och så spiser du ju gärna lite socker och lite ting och tang och så kanske du känner att du spelar lite över efter konkurrensen, kanske du känner att du ser bättre ut. Så är det ju egentligen bara att bygga på det. Utöver kväll och ja. Har du någon som coachar någon eller? Nej, jag gör. Styr du gör det själv? Ja, jag gör allt själv. Så. Men denna gången är det ju backat upp från teori, sant? Det jag prövar att ha hört lite på lite forskjellige folk. Så. Just det med, jag tänker det med att du inte kutter vannet nå, utan att du dricker faktiskt någon liter genom dagen, också på konkurrensdagen. Är det med tanke på att du ska konkurrera då? Nej, det är att få karbohydraten in i systemet, slett. Så det är tanken min. Och så kör jag sig på konkurrensdagen imorgon, bara då ser jag. Så. Skjønner. Du blev ju Elite Pro for igen. Ja. I Mr. Universe. I bra. Stort grattis. Det är ju ganska imponerande hur du själv föll att formen kanske inte var helt hundra, att den var ju bättre i Sandefjord, men den var god nog till att vinna overall och proffskort. Ja, nej, det var ju, vi kom ju på registreringen på fredagen där. Och då hade vi ju flytt torsdag och det är ju, du vet ju hur det kom in på de showerna där, det är ju... Alltså det var ju 6 stycken som vägde in på över 115 kilo så att i tillägg när de går i 7 XL t-shirtar så det blir det sånt okej, du kommer in så tänker du bara okej. Det är på en måte, här må vi bara se hur det här går. Det är inte vits att liksom lägga någon plan här utom att du bara må klinka till, göra det absolut bästa du kan och så möter du de du möter. Men jag fick ju liksom en sån god feeling när vi var backstage och kommer bak där och du börjar pumpa upp. Och så är det liksom sån, jag har ju med mig min kone Lin. Så säger hon liksom att sant, nu har vi lagt här i 3 timmar och satt alla andra och sprade runt här och bara var sån kämpesvär. Men så sa hon liksom att när du tog av dig nu så skedde det något. Då började plötsligt alla de här svära gutta se på dig. Så blev det liksom lite sån nej, stå tull liksom, hva snakker du om? Så bare, nei, jeg tuller ikke, du er i god form. Så det var vel liksom, fikk jeg en sånn confident boost. Og så når vi da begynte å pumpe opp og begynte å se de folkene rundt, så begynte jeg å tenke sånn, det her kan faen meg gå bra. Det her er faktisk håp. Du så at... Jeg så at, ok, jeg greier å se faktisk selv at disse her matcher er bra opp med. Og så var det liksom bak og ut, og ble jo stående i midten der.
og bare tenkte, ok, skal de flytte på meg, eller skal de ikke flytte? Og det ble jo ingen flytting, det ble jo stående i midten hele tiden. Så gikk vi bak, og så gikk jo 100 pluss ut. Og når liksom jeg fikk se de fra siden bakifra, så ser jeg liksom at, ok, de er jo enorme, men du skal være komplett også, du skal være i form også. Det er flere ting her. Og da visste jo jeg at det skulle ut på overall. Så da var det jo liksom, ok, shit. Og så når jeg da kom ut på overall, så ble jeg jo i zone i midten hele tiden der også. Det er en god følelse. Og det er jo en jæklig god følelse, ja. Og så var det bak. Og da linet de oss opp, og så sier de liksom, ok, det nummeret vi roper opp nå, han skal være med to dommere da, bak, og så skal de åpne TV-skjermene, og så skal vi liksom gå ut på midten av scenen. Ja, tenkte jeg, ja, ok, greit, sant? Vi linet oss opp der, og så vi det på de andre gutter som hadde vunnet, det var jo, de var jo gode. Og så roper han opp, ja, nummer 49. Så tenker jeg, faen, det var 46. Så ser han, nei, det er faen meg som har sett feil. Jeg er jo 49. Så var det liksom ut der da, det var jo helt, helt utrolig følelse. Har dette proffkortet vært noe mål for deg? Eller noe sånt? Ja, for å si det sånn, på en måte når jeg begynte med trening, så var på en måte målet å være med i en bodybuilding-konkurranse da. Mm. Det var liksom det første. Og så når jeg hadde vært med i en bodybuilding-konkurranse, så ble det jo liksom sånn, ok, det hadde vært kult å vinne en bodybuilding-konkurranse. Jeg husker jeg fikk andreplass i min første, stilte mot han med Pikachu. Ja. Han var jo, jeg var jo en del større enn han, men han var jo skarp. Han er jo alltid veldig skarp. Da var jo på en måte første mål, ok, men det her må jo jeg gjøre igjen og greie å vinne. Og da hadde jo jeg sett på han, altså, faen, han greier å komme i den formen, det må jo gå an. Så da ble jo det målet. Og når jeg hadde vunnet en konkurranse, så ble det jo liksom, ok, jeg kan greie å vinne et sånt kort på et eller annet tidspunkt. Jeg har kanskje ikke lyst til å bli 140-150 kilo, eller det tror jeg ikke jeg hadde fått til, eller at jeg ville hatt en sånn livsstil. Men jeg kan jo greie å vinne et sånt kort. Og nå gikk det jo faen meg bra. Var det større å vinne det kortet enn å vinne EM? Ja. Det var det. Det var det jeg egentlig alltid har hatt lyst til å vinne, ja. Det kortet. Ja. Så var det jo ikke feil å få, en ting er jo en europamestertittel, men det er ikke hvem som helst som kan få en Mr. Universe-titel heller. Så den var liksom, ja, grei, kul å få på kjøpet, ja, ja, det hadde jeg liksom, ja, aldri forventet da. Nei, ikke så sant. Så det var utrolig, utrolig gøy. Kommer du konkurrere, eller kommer du til å konkurrere som proff også? I denne, ja, ligaen, eller? Eller, ja, nå. Er det, for det er mange som lurer veldig på om, og som mener at du burde, ja, gå videre til NPC. Ja, sånn som jeg ser det, så er det noen alternativ. Å konkurrere i bodybuilding, i open-klassen, både i Elite Pro og i NPC. Eller, NPC er jo en ting, men da i sånn, IFBB, det har jeg slått fra meg 100%, det livet er ikke jeg interessert i. Og da er det jo noen muligheter her, sant? Gå ned i Classic Fysik og konkurrere i proff i Elite. Der har jeg lov å være 96 kilo. Og du er på vei, hva har du sagt? Jeg veide inn på 99 kilo nå, men det kan jeg pushe hvis jeg ikke kaber opp. Ja, ikke sant. Eller så kan jeg gå for NPC i, nei, NPC sier Classic Fysik i NPC. Og der kan du veie som amatør? Det er jeg ikke sikker på, men det er noen kilo mer, vil jeg tro. Ja, ikke sant. Eller så kan jeg jo selvfølgelig stille i amatør videre i Arnold Classic i VM. Ja. Ja. Eller jeg kan stille i bodybuilding i NPC og se om jeg greier å vinne et proffkort der. Mm. Det er jo, altså, ja, det er en stor mulighet. Ikke sant? Slik jeg har skjønt, even om du vinner proffkort i bodybuilding, så kan du sen konkurrere i Classic Fysik, for eksempel. Ja. Så det, jeg tenker at nå må jeg bare ha fokus på i morgen, fokus på søndag. Se om det går bra, og så eventuelt tenke på om det blir et EM etterpå.
Og så ta det derifra, egentlig. Men du har ikke bestemt deg noe, hva som kommer til å bli? Nå tror jeg jeg skal leve litt på dette og la det synke inn. Ja. Og, ja. Så er det faktisk en del muligheter du etterpå. Det er ikke sånn at du må gjøre det ene eller det andre. Og sånn som jeg har forstått det nå, så kan man gjøre litt av alle ting også. Du kan faktisk i en konkurranse gå bodybuilding og classic, og du kan faktisk gå både NPC og IFBB nå, som jeg har forstått. Så det er jo... Egentlig så er jo alle muligheter åpne, og man kan gjøre litt av begge deler, egentlig. Mm. Er classic noe du kunne tenkt deg? Ja, altså... Jeg må jobbe med vakuum. Ja, det var mitt neste spørsmål. Greier du vakuum? Jeg jobber med det, og det blir jo sikkert en av de største utfordringene. Men det ser jeg ikke på som en umulig ting å få til. Jeg tror det skal gå greit med øving. Den gode formen din som du alltid kommer i. Du holder jo alltid en god form off-season. Er det mye på grunn av det, tror du? Nei, min tanke rundt det er at altså, og muskelbygging og alt handler om å være insulinsensitiv. Og det er klart at hvis du spiser for mye mat off-season, så blir det en kort off-season, for på et eller annet tidspunkt så blir du insulinresistent, og da vil ikke du bygge samme mengde muskelmasse. Så alt handler om å holde seg og ikke bli insulinresistent. Og da må man holde en viss form. Og så når man da begynner på diett, så må man legge inn nok uker at man sikrer seg til å greie å komme i form. Hvor lang tid bruker du? Jeg begynte dagen etter julaften. Så... Ja. Så det blir altså... Ja, det blir vel 16 uker. Ja, 16 uker. Og hvor mye gikk du ned på de 16 ukene? 15 kilo. Ja. Ja. Så det er jo selvfølgelig en del vekt som går på slutten. Selvfølgelig. Så jeg var vel rundt 100 kilo i ganske lang tid før jeg droppet det vannet og sånt. Så lavest jeg har vært var rett 98, rundt 98. Ja. Så ja. Mm. Men lar du på en måte, og så skal jeg si, prøver du hele tiden å legge på deg vekt off-season, eller lar du speilen styre hvor mye du spiser? Ja, jeg prøver å ha så harde treninger som mulig, og legge på så mye som mulig. Innenfor... Altså... Jeg liker egentlig ikke å være tyngre enn 115 kilo. Da, da begynner det å... Altså, for da sover jeg fortsatt greit. Ja, det går greit å gå, liksom, jeg prøver å ha mellom 10 og 13 000 steg hver dag, og det går fint, og ja. Føler meg ok, hvis jeg begynner å gå over 150 kilo, så føler jeg meg ikke bra. Så da må jeg kompensere med å være i bedre form, på en måte. Ja, ja. Så... Skjønner. Ja, og da blir jo det tilbake til at du begynner å bli litt sånn, mat blir forferdelig, og du kjenner at, ok, off-season begynner å nærme seg. Du må kjøre en mini-diett inn i der for å komme deg litt ned igjen. Ja. Så jeg tror det er veien å gå heller, å pushe seg off-season, og så kjøre en liten diett, komme seg litt ned igjen, og så bygge på igjen. At man hele tiden holder seg sharp. Mm. Og trening og alt sånt, det styrer du selv også? Ja. Ingen som... Nei. Du har aldri vurdert coach som trening og kost? Jo da. Ikke på treningsfronten, det brenner jeg for selv og virkelig, men jeg anbefaler absolutt alle å ha en coach de siste 8 ukene i en diet. Du blir jo blind for deg selv. Så uansett om du ikke er en fyr som spikrer opplegget 100% for deg, at du kan være med og justere og si selv, så er det lurt å ha en som styrer deg rett og slett bare på grunn av at da får du rett og slett slappet litt av og er godt å godt å kunne gjøre noe uten at du må tenke på alt selv. Men du lærer jo masse da, av å gjøre det selv. Så er det jo sykt god følelse når du gjør det selv, og det går bra. Men forandrer du noe egentlig
För nog så länge jag kan huska och sett dig så har du alltid varit i god form, men har du på något sätt alltid kört? Du har liksom inte förändrat så mycket mellan gångerna eller och du kör den samma dieten, du vet vad som ska till, hurdan du kommer därifrån. Jag har den dieten här och eller egentligen det sista året har jag ändrat matvalen nästan 100%. Ja, du har det? Ja. Så jag har slitt lite med att ha lite ont i magen. Och varit uppblåst och liksom haft mycket smärtinflammation i kroppen. Och då har jag försökt jobba mycket med att försöka finna ut vilken matvara som fungerar och vilken som inte fungerar. Andra ting som fungerar. Så för exempel jag har bytt ut all havregryn med något som heter sorghum. Det heter sorghum. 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 Mille. Ja, sorghum, det har jag hört om. Det är en av de mest spiste melene, eller kornsorten i världen. Det är otroligt gott och du kan laga det alla tingene du kan med havregryn, men det är glutenfritt naturligt och det har inte det lektiner i sig. Lektiner är ju plantene sin försvarsmekanism för att beskydda sig. För de vill ju heller inte bli spist. Så det har fungerat grejt faktiskt. Jeg hadde veldig mye havregryn, så det har hjulpet mye. Og så rett og slett prøvd å ikke spise så nært før jeg legger meg. Spise litt mindre måltid. Ja, og så finne ut hvilken grønnsaker og hvilken frukter som funker bra. Byttet ut alle matboksene med glass. Tror det eller ei. Men det har hatt noe å si, faktisk. Yes. Så glass må det bare glass. Høres teit ut, interessant, men interessant. Du spiser den, eller den plastikken. Og ja, akkurat så steikepanen min, og den er rustfritt, altså rustfritt står det. Det er ikke noe belegg på den, så du får. Vi steiker jo mye mat, sant? Og vi mikrobølger jo i den boksen vår hele tiden. Det går i maten, så får du i deg litt og litt drit her og der. Ja, nå när du säger det, jag har aldrig hört någon säga disse tingena för, men jag kan väl då snacka om att gå ner på minsta detalj. Ja. Vad du kan göra för att du kan tänka dig att det hörs ut som en liten detalj, men hvis du går runt med ont i magen och inflammation i kroppen hela tiden, grejer att bli kvitt det. Ja. Och du är helt kvitt nu? Nej, inte helt kvitt, men jag är på ett helt annat stadie. Och jag var ju på seminar med Ole Christian, han reser ju runt och han gör ju väldigt massa av dessa tingena. Så det har nog mycket att säga. Självklart det är ju inte något alla sliter med, men för mig har det haft något att säga på rättsatt grejer att bli bättre. Jag känner väldigt gott att de tingena, eller bara för att pröva och bli kvitt i att det är värt att pröva. Ja. Absolut. Alltså folk tränar ju egentligen så hårt du kan hela tiden och jag spiser ju så massa mat jag kan hela tiden. Försöker ju vila så mycket jag kan hela tiden. Så det är liksom sån vad är nästa steg? Då måste du gå lite ner i detaljerna. Inte sant? Så jag tror det är det som har haft mest att säga ifrån 2022 säsongen till dem. Rätt och slett såna små detaljer. Intressant. Peter, ja? Nu börjar registreringen. Ja? Så jag ska ta och let you go. Men tusen hjärtligt tack för intervjuet och massor lycka till imorgon. Tusen tack för att du fick komma. Det är superkäckt som så alltid. Gläder mig att jag ser dig på scenen imorgon. Ja, tusen tack. Jag knyser på.